Du fyller oppgaven din med glans. Det bra. Ja, det en sånn, i motsetning til mobiltelefon, så nullstilles den. Den slås av når den lades. Ja. Bra. Dokumentert både når det gjelder system, drift og brukerdokumentasjon. Det de tre delene som i henhold til, som på en måte skal være på forskjellige personer, arbeidsdeling, innenfor IT. Jeg skal komme tilbake til det. Og det vi kan si her, altså det, på en måte, det kan være at dette et system som egner seg for test av kontroller, fordi at det såpass godt dokumentert. Også selskapet har egenutviklet system for å benyttes ved kontantsalg. Systemet ble utviklet av et IT-firma, var godt dokumentert da det ble dokumentert, da det ble tatt i bruk, men det har vært dårlig dokumentert etterpå. Og da er det typisk at det her kanskje vi ikke stoler såpass på, annet enn at vi må ta substanshandlinger. Altså kan ikke bygge på internkontrollen der, må ta substanshandlinger. Det var det som egentlig er poenget her, og det ligger jo også litt føringer i spørsmålstillingen. Hvilken innvending har opplysning om dokumentasjon på risikoanalyse og valg av angrepsvinkel? Og det, ok, hvis det er godt dokumentert, så kan du bruke det til test og kontroller. Test ut systemet, fungere gjennom systemet. Når det ikke er god dokumentasjon, så må du gå rundt og dokumentere og revidere mer på tradisjonell måte rundt. Så spørsmålet om hva hvis selskaper endrer rutinene for krittsalg til å gå over til en del kunder som da har bestilt via internett og faktureringen av disse er satt bort til nettfaktura, som driver og er proff på dette her. Ja, det skal vi komme tilbake til egentlig, men dette går jo da på at du bruker en serviceorganisasjon. Altså dette er jo et faktureringsselskap da, som står for all fakturering knyttet til netthandel. Og da har vi en egen ISA 402 som gjelder det, bruk av serviceorganisasjon. Og der er det to alternative måter å ha kontakt med selskapet på, eventuelt revisor i dette nettfakturaselskapet eller serviceorganisasjon. Og det er to typer uttalelser vi kan da basere oss på, men der er nok, tror jeg, praksis og det som står i ISA litt forskjellig, men det skal jeg komme tilbake til. Men poenget her er jo dokumentasjon, god dokumentasjon, mulighet for systemtestkontroll, dårlig dokumentasjon, da går vi på substanshandlinger. Så var det en annen litt artig oppgave, synes dere sikkert. Altså det er en rutinder, ja. Det er et selskap, Omega Entreprenør, som har et steinbrudd. Sånn som Molde Pukkverk oppe i Åredalen eller noe sånt. Tidligere registrerte man ikke produksjon, men innkommende tomme biler ble enten veid eller måtte vise vektsertifikat for bilen. Vekta ble så manuelt notert av veimesteren på en veiseddel. Når samme bil kjørte ut, ble den veid på ny, og nettovekta ble beregnet av type last, ble notert på veiseddelen. Veiseddelen ble oversendt kontoret for fakturering, som da, og bokføring av disse, og andre sanksjoner skjedde et tradisjonelt manuelt regnskapsopplegg, altså helt manuelt. Bilen kjører på vekta, veies, bilen henter last, og veies på vei ut, og så må den da også kikke opp i lasteplanen og se hva slags last som ligger der, for det er jo forskjellig pris på finpukk og rørpukk og hva som måtte være. Men det var rent manuelt. Kunne det skje noe feil her? Ja, ganske sikkert. Altså, klart, nettovekt ble beregnet fort gjort å kalkulere feil, eller regne feil på maskiner. Hvordan kan man unngå eller redusere? Hvordan reduserer man risikoen for å gjøre en regnefeil? Regne to ganger? Gjør man ikke ofte det? Er ikke det ofte dere gjør hvis dere skal være helt sikre på at svaret er rett? Så regner dere to ganger. Det er jo en risikoreduksjon. Så enkelt er det. Og det er jo sant, liksom, spesielt hvis du skal... Nå må vi bare vite at dette er rett, sant? Og så regner du en gang til. Spesielt kanskje innledningsvis på en sånn matematikkoppgave eller... Du kjenner situasjonen der jeg må regne to ganger. Og sånn er det kanskje her også, kanskje den gjorde det, men det, her er jo store muligheter for feil. Sant? Og så kommer det et nytt system. Her registreres ikke produksjon. Man har ingen fysisk veiseddel, men et skjema tilsvarende den gamle veiseddelen vises på skjermen.
tom bil, vekten ble automatisk registrert, og bilnummeret ble manuelt inntastet. Har dere forslag til kontroll på manuell inntasting? Ja, for eksempel at man på bilnummeret legger inn kundenavnet på kunden. Altså hvem det der er. Kan godt han kjenne han, så vet at han kommer fra Olsen anleggsmaskiner eller noe sånt. Sant? Og så får du ekkokontroll på at oi, ja, det er jo han. Ser du hva det er? At han ligger inne som kunde, og da får du svar på, og du får det ofte at du kjenner vedkommende. Så der kan du ha en ekkokontroll, sant? Vekten av tommelen, eksempel bilnummeret, og manuelt inntastet. For da kan det jo skje UR, alle har UR, eller UF, eller sånn, men det er fort gjort å bli feil. 87 blir til 78 og sånn, ja. Men jeg skriver jo som en fysisk sikring, da. Kanskje videokamera eller rett og slett bilder av deg som kommer inn på området. Ja, ja. Sånn at du kan sjekke hvis det er en bil som ikke eksisterer. Ja, ja, så kan du jo ha, ja. Kan være en med falsk skilt, som du knabber skiltet til, en fast kunde og så ferdig nå. Så. Nå vet jeg ikke om pukken noe til å gjøre seg sånn kjeltring på sånt på, da, men det var ikke så dyrt. Men. Ja, og så har vi også fysisk sikring. At blir mye mer viktig med fysisk sikring nå, for vi har ikke samme backup, har ikke samme muligheten. Tross alt før så hadde du et manuelt system, der du i hvert fall hadde i permen din alle veisedlene. Manuelt, sant? Du hadde fysisk. De har det ikke i samme grad i nye systemet. Så fysisk sikring blir mye viktigere. Altså rett og slett brannsikring. Og så står det, når samme bil kommer tilbake med last, blir den automatisk veiet på nytt, nettovekt blir automatisk beregnet, og veimesteren føyer til riktig kode for varens art. Det er jo egentlig bare to ting her som skjer manuelt, altså som på en måte gjøres manuelt, ja. Det er jo registrering av bilen ut og inn, og registrering av type last. Så da man har, kan det hende at man bare har et speil eller noe sånt, som gjør at den ser opp i lasteplanet, hva det er for noe. Så sikring til passord for å komme seg inn på det som skriver inn? Ja, ja, det er... Sånn at du ikke kan gå ned selv og så bare... Og overstyre eller et eller annet sånt, ja. Ta på en annen kunde eller et eller annet sånt. Men det, her er det jo faktisk en liten sånn, kan gå til denne systemet sånn at du får ikke på en måte korrigert vekta. At vekta må avleses maskinelt. Kontra hvis du hadde mulighet til å overstyre, ja. Nei, vi gir litt, altså. Så beregner, altså, la oss si at du har utvekt, innvekt og så nettovekt. Altså det som er levert da. Og så kan du for eksempel 1,2 tonn. Nei, vi gir en avslag. I set 0,9. Altså det skal ikke være mulighet for å overstyre det. Det bør jo man unngå da. Skal vi se. Lastebilen får en skriftlig kvittering, skrevet ut av terminalen på veihuset, men ellers er transaksjonen papirløse. Hvorfor kan ikke du... Ja? Skulle det kanskje hatt en kvittering selv? Har ikke det vært innmagrett? Ellers har du ingen dokumentasjon på at du faktisk har levert varen. Det er kun han som har det, og han kan jo bare hive den første gjøren utenfor porten. Så det hadde vært et ganske greit tiltak her og fått en signatur, når du likevel skriver ut. Ok, her har du to, du beholder den ene, men kan ikke bare kvittere her. Det er vel ganske vanlig, ikke? Når du henter på en måte der. Jeg vet jo for eksempel av og til så får jeg sånn sensur faktisk levert på døra. Noen sender som sånn hurtigpost. Og da er det sånn at når du må du kvittere på at du har mottatt den. Før så var det en seddel, men nå er det jo en sånn apparat de har, en sånn skjerm. Ved dagens slutt blir alle data fra produksjonen elektronisk overført på oppringringene til den sentrale databasen i Omega og automatisk overført derfra. Samtidig blir regnskap og salgsoversikt automatisk ajourført i et integrert IT-system. Ser du ikke at det er en risiko i løpet av dagen? Hva hvis dette skulle ramle sammen da? Etter at du har solgt frem til klokka 3, og så klokka 3:30 så ryker hele greia. Og så har du ingen historikk. Og så må du ringe dem, prøve å ta hukommelsen og huske hvem kunden har vært innom, så ringer dem og så blir de sendt den seddelen de fikk med seg. Da hadde det vært greit å ha en seddel da. Som en manuell backup, ser du ikke det? Så det er klart at en eller annen sikkerhet... Du kan jo også... Hvor mange er det som er irritert over at du ikke har tatt kopiering underveis? Altså på en måte at du har en slik at du på en måte kan lagre ting underveis, men det kan hende at hvis ting bryter sammen og
brinne opp i løpet av dagen, så har du et problem på kvelden. Og så har du selvsagt også, det kan være hacking eller sånn sikkerhet på vei over fra ved overførselen fra sentral til hovedkontoret da. Samtidig, ja. Ja, du er mer online, for å si det sånn, i stedet for batch, som du lagt opp det her. Men da måtte jo de også ha et sikkerhetssystem der, slik at de da hadde backup hvis det skulle skjære seg hos dem igjen. Da. Ser du ikke fordelen med det her da? Ja, kontra det maskinelle, kontra det gamle manuelle. Det er nøyaktighet da, altså på utregning og sånn, skjer det automatisk. Det er jo relativt, altså det er mye mer sikkerhet. Det er jo egentlig bare to ting du registrerer her da. Eller bilnummeret på vei inn og ut, og så er det varetypen. Ellers så er jo, du blir korrekt priser, det blir automatisk priser. Automatisk utregnet. Selvsagt burde det være også en kontroll på at du, at på en måte tett nummerserie, at alle vektene blir fakturert da. At det medfører en utfakturering. Men produkt... Ja, koden. Når du produserer, så blir det ikke registrert. Nei, nei. Men det skulle jo blitt, eller det er ikke ja. Litt, for da vet du jo i forhold til hva de produserte passene blir sendt ut. Ja. Ja, lagerstyring, ja. Men ja, problemet er at råmaterialet har du ikke sånn, altså, har du ikke spesielt kontroll på da, det som blir tatt ut, hva som ligger der og reduksjon i råmaterialet. Men du har et poeng altså, i forhold til spesielt regnskapet, varelagret per årsslutt, så har det. Så er det jo viktig på en måte hva som ligger av produkt her. For du kan si, hvis du har, her har du på en måte en bergmasse da, som er verdt 10.000. Sannsynligvis ingenting. Men hvis du lager den til POC, så er den verdt 100.000. Så har du hatt en verdiøkning her, som ligger ute der, men som du ikke har registrert. Nå bare snakket jeg store tall nå, men det er klart at det du kan si er at ja, men det der er konstant, det er samme ved hvert årsskifte, den reserven vi har i varelagret. Og det kan du jo bruke da, men det vil jo alltid være en reserve. Men den valget å ikke gjøre det, så si at okay, vi har et steinbrudd, vært så mye. Men det er klart at du kan jo for eksempel kjøre opp noe vanvittig med produksjon på slutten av året, og så har du egentlig dannet en reserve, og så kan du si opp de ansatte de tre første månedene, og så kommer de inn når skisesongen er over. Ja, det kan du også forutsette, da. Ja. Jo da. Ja, det brinner opp. Ja, nei. Flobbe, ja. Og så drar jeg med seg alt. Ja, ja da, det er et problem. Men altså, det er en måte jeg velger å gjøre det på. Da. Og det, for det er klart at jeg skulle tro også at... Jeg har ikke vært inn på pokverket her noen gang. Altså, det ligger jo sånne hauger med pok da. Og det er klart at du vil jo sannsynligvis også ha et litt sånn måleproblem i forhold til... Men jeg husker jeg var på Orkla Exelon, så de hadde jo sånn råstoff i haua. Ja, og da det var jo peiler og krysspeiler, og jeg er jo ikke ingeniør, jeg har reallinjer for gamle dager da, men drev og peiler og prøvde å beregne mengden da, eller volymet. Så var jeg med artig når det kom 1 meter snø da, siste natta før lagertelling. altså, det som er poenget til at de kan gjøre det her, det er at vi kan godt kritisere på en måte der, men samtidig så ligger det sannsynligvis små verdier i den, den verdiendringen der. Da. Sannsynligvis er lite, utgjør ikke så mye. Det var derfor vi kunne ta varelagret. Det er råvarelagret også på en måte peile og beregne, hadde et system på å beregne volymet da. Men det er klart at det var ikke der verdiene lå. Verdiene lå i ferdigvarene, så var det i sementsekka. Og det var mye lettere å ha kontroll på. Så det er jo, her blir en sånn kostnad-nytte-vurdering. Slik at de sier, ok, steinbruddet er verdt det samme uansett. Vi tar ikke hensyn til foredlinga der da.
Men det er klart det har jo sine fordeler dette her. Det blir mye mer nøyaktig ting. Men det er klart at et lite enkelt tiltak som gjør ting lettere for det også med hensyn til kontroll, og ikke minst med hensyn til en reklamasjon eller noe sånt, det var jo å ha den der nå, ha den kopien av veiseddelen signert av at man har mottatt varen. Og det skal ikke mye til. Men det er klart å ha litt mer sånn risiko knyttet til dataoverføring og hacking og som du sier pass altså tilgangskontroll på maskinen at ikke noen at må liksom vite at for eksempel at den kobles ut når det har vært inaktiv. Har du gått og tatt lunsj så glemmer å gå ut så bør man kobles ut etter en stund og det kjenner jo dere til. Det er jo av og til irriterende at du bare har vært som du sier bare vært på do så må du logge inn på nytt og så var det ta passord igjen da. Ja. Er det krav om, må dere har hatt bokføring, er det krav om at man skal ha en bekreftelse på levering til saksdokumentet? Skjønner dere spørsmålet mitt? Altså krav på at du skal ha en pakkseddel eller en veiseddel som dokumentasjon på leveransen i bokføringsloven? Vet ikke. Vi får gå inn i bokføringsloven og bokføringsforskriften, så bakerst reviser sånn opp. Men vi får kikke på det senere, men jeg tror faktisk det er krav om det. At du skal ha en dokumentasjon på levering. Du skal jo også ha det. Det er jo egentlig blitt ganske strenge krav også for dem som driver med servicevirksomhet. Timeliste. Så jeg mener at det er krav om det. Og slik sett så oppfyller det egentlig ikke det her lovens krav heller da. Ja, men her ser vi litt forskjell på manuell og Anna. Automatisk system da. Ja, jeg tror ikke vi går noe nærmere inn på den. Men det var også litt løsning, men det var bare for å få litt impulser her da. Men vi skal gjennom mye annet vi, så jeg tror vi bare skal fortsette der vi slapp. I stad. Når det gjelder å referere til revisors håndbok, så skal jeg ta med rett versjon neste gang, for den hvor jeg skrev inn, den ligger hjemme. Vi har en hjemme og tok med feil hjem da. Så. Det kommer til en ny ei, men vi innarbeider 2014. Ja. Men du kan godt ta 2015, men det skal ikke ha noe å si akkurat i år altså. Men da vil det være en annen referering. Ja, jeg tror det. Og da er det greit, for da har vi liksom ett sidetall å referere til. Nå sjekket jeg Trondheim i går da, og den er faktisk kommet nå da. Jeg har ikke fått den som medlem enda, men det var like før, og det er bare to sider forskjell da. Ja. Men. Ok, vi holder på med inndatakontroller. I tillegg til validering så omfatter det også tilgangskontroller da, begrenser tilgangen. Altså kun dem, ja. Og så har du også kildedatakontroll, autentitetskontroll. Kontroll av hvem sender mottaket ved overføring av data fra et system til et annet for å sikre gyldigheten av data. Dette der burde jo for eksempel da Omega-entreprenør ha, at de liksom når de sender over, at de må ha en autentitetssjekk, at de sjekker den kilden, at den kommer fra en autorisert kilde. At du ikke bare kan sende inn tall fra andre, men at de liksom sjekker at kilden er korrekt. Da. Behandling og lagring av data. Altså prosessering eller behandlingskontroll. Og der er det jo, altså, ja, det er sånn bunkesumma her også da. Altså på en måte at du sjekker, du leser ut for eksempel, la oss si at du legger en inngående faktura, inkludert moms på 123 000, da skal leverandør gjeld øke med 123 000. Skjønner dere? Altså summen av det du legger inn skal jo øke leverandørgjelda. IB, UB med kjøringa, samme antall leverandører. Hvis du har 20 leverandører fra før, legger inn 3 nye, så skal du ha 23 når du går ut. Sånne, det er jo sånne kontrollaker kanskje er naturlig å tenke på. Programmerte grenser og rimelighetskontroller. Samme som vi hadde under input, altså at sjekke at det er rimelig. Men her er det snakk om i selve prosesseringen. Samme, men her gjennomføres ved prosesseringen, det rapporteres eller prosesserings nektes dersom grenser overskrides. Det er klart en enkel kontroll på lønn, for eksempel, det er jo at
mange bedrifter, eller i hvert fall unntatt kanskje sjefen og sånn, så er det sånn at månedslønnen kan aldri bli, kan bli det 6-siffra. Altså maksimalt 99.000. At ligger sperre der, så slipper du at hvis du har gjør en punchefeil, at den stoppes, for å si det sånn. Kontrollspor, permanent transaksjonsregister og ikke godkjent transaksjoner plasserer en egen fil, liste for oppfølging og feilretning. Og det kan også være da, i de tilfellene hvor det er mistenkelige kombinasjoner av posteringer. Ellers, når det gjelder kontrollspor, så er det jo krav i regnskapsloven, sant, at du skal kontrollspor begge veier. Altså, hvis du går inn i en bilagsperm, så skal du kunne se hvor det bilaget er blitt av i årsregnskapet. Er det sortert under andre driftskostnader, eller varekostnad, eller lønnskostnad, eller hva det er. Det skal være spor fra der. Og det skal også være mulig å gå fra regnskapet og til hvilke bilag er som bygger opp det beløpet. Kontrolltotaler, ja. Eksempel, output-totaler. Sum fakturabeløp avstemmes mot input-totaler. Sum utgående faktura denne kjøring mot endring på konto for kundefordringer, som vi nevnte i sted. Og så har du dette med screening, altså å screene, eller altså rask gjennomsyn. Det er ofte bare et rask blikk på utskriften kan avdekke feil, for eksempel kjemikalieformidlingsrådet. Eller negativ lagerbeholdning, altså du ser fort om ting blir feil. Mange ganger, og sør, nå glemte jeg å rette den der, altså sånn. Du ser med en gang, det skulle ikke bli det tallet, du skulle jo, nå glemte jeg å legge inn retting, og lagbeholdningen skulle bli 1,2 millioner, nå glemte jeg å legge inn den, sånne ting. Endring faste data. All endring i opplysninger faste data må skrives ut på fortløpende nummerlista. Alle lister ved endret opplysninger skal signeres av en bemyndiget person. Der er innmari høy kraft i sikkerhet når det gjelder faste data. Forplantingseffekten, som vi kaller den, er såpass stor. Kontroll med utskrifter. Kontroll over fysisk plassering av skrivere, dispersjon og makulering av utskrifter. Ikke hytte og pyne. Tidligere så var det sånn ved høgskolen her, at når vi sendte ut en utskrift, så ble den sendt med det samme. Men så kom det sånn forskjell med mitt navn på. Så jeg visste, om det var bare en side, så ble det... Det var jo egentlig litt unødvendig bruk av papir, da. Hvis du hadde mange utskrifter på en side, så kom det jo et ekstra per utskrift. Nå er det sånn at vi har et kort. Og i det vi drar kortet, så blir alle de utskriftene som du har tatt i mellomtida, løst ut og skrevet ut. Og det er mye sikrere. Problemet er at hvis du har en stor bunke skrives ut, så går du bare og drar kortet, og så venter du og skal hente det etterpå. Og da kan noen ha tatt det. Spesielt når man i forkant av, i hvert fall når vi holdt på med å lage eksamensoppgaver og sånn, så gjorde jeg aldri på en måte der, da sprang jeg bort til skriveren med en gang jeg sendte den, for jeg er sikker på at den ikke kom på avveie. Og det her kan jo være ufintlige ting. Det er av og til at jeg tror den skriveren der borte, i hvert fall så var det sånn på den, men den har innmatt dårlig blekk da. Men der var det sånn at hvis jeg glemte det er noe kortet mitt en dag, det har jeg faktisk gjort i dag da, men hvis jeg glemte det, så kunne du sende til den uten å måtte bruke kort. Men nå kan du faktisk også gå inn og logge inn da, for å få ut, men det er klart at man skal være forsiktig hvor man sender utskrift da. Og det er av og til jeg glemte at jeg sendte den dit, og så ligger den der. Da håper jeg at det ikke er noen personlig karakter, da. Eller privat art, for å si det sånn. Og det er jo... Ser du på datarommet, så dukker det også opp brev og sånt som folk har sendt på utskrifter som ligger oppe i hylla, som ikke burde logge her. Ja. Men. Det skjer, sånn skjer. Men det er jo viktig å ha kontroll på. Det er klart at jo viktigere, jo mer skjerpet er jeg og du også. Det er klart at hvis det er en eksamensgave som er, så sender ikke den i hytt og pine, altså. Men du er verden så fort til å sende en feil e-post, hvis du henter opp i registret. Altså, det har skjedd at jeg sendte en student noe som ikke han skulle hatt, men det har heldigvis vært ufarlige ting da. Bare beklager at det... Ja. Arbeidsdeling. Hovedregel for arbeidsdeling, hva har jeg sagt det er? Jo, det er å skille registrering fra oppbevaring. Oversatt til IT, så medfører det at når det er arbeidsdeling, det er at fysisk kontroll, ja, til IT, så går det ut på at systemering, programmering og bruk skal være adskilt. Vet dere forskjell på systemering og programmering? Nei, ikke så mye heller, men det er jo
Altså systemering den som setter opp, komponerer systemet, og på en måte sier at sånn skal det være, og så lager vi en ordreseddel der, og den skal da bli til en pakkeseddel, og så videre. Systemkart for hele greia, og så setter en seg ned og programmerer dette i et eller annet dataspråk. Altså programmeringsspråk. Og så til slutt da, så er det brukeren som går inn og bruker det her, og han skal ikke ha tilgang verken til programmering eller systemering. Det skal være artskilt. Men det er jo som du var inne på, altså av og til så kan man gjøre endringer. Det er klart at det normale for en salgstransaksjon for eksempel, det er jo debet kundefordring og kredit salgsinntekt, sant? Enig? Sant, det er jo normale. La oss si 100 000 der, 100 000 der. Men så kan du gå og si da, at hvis du kan gå inn og programmere for eksempel, så sier du at hvis det er kunde nummer 2043, så skal motposten ikke være salgsinntekta, men leverandør nummer 2059, og det er meg selv. Sånn, så står det plutselig at det skylder med. I stedet for at kredit kunde, så skylder med. For de kan gå inn og programmere at dersom den kunden, så skal det dit. Du har to problemer. Det ene er å få betalt ut de pengene. For det blir jo synlig på kontoutdraget, sant? Men, det får du kanskje fiksa på en måte. Og det andre problemet er at salget blir jo for lavt. Så hvis dette her plutselig er en stor kunde, da, så kan du jo slå ut på bruttofortjenesten. Fordi at det er en del salg som skulle ha vært bokført, som ikke blir bokført. Og hvis du skal gjøre det, så må du passe på at det også ikke er moms da. For hvis det ikke er, så får du et salgsbeløp som ikke er der, men momsen går rett, og da vil du få for mye moms i forhold til salg. Så hvis du skal gjøre det, så må du i hvert fall da passe på at du inkluderer moms i det som overføres hit. Men altså poenget var ikke at du skal gjøre det, men poenget er at brukeren, han som sitter og bruker det her og puncher inn data, skal ikke ha mulighet til å reprogrammere. Eller gjør noe triksing før. Ja. Bruk av revisjonssoftware, det nevnte jeg. Hva kan revisjonssoftware brukes det? Jo, gjenta en handling, altså test ut gjennom å kjøre testdata for eksempel inn i et system. Analysere avvik, velg ut data. Vi har, altså det er mye sånn revisjonssoftware. Vi har generelle rapportgeneratorer, applikasjonssoftware, bransjesoftware, IT-kontrollsoftware. For eksempel så kan du, gjerne sånn CATS da, Computer Assisted Auditing Techniques, altså der du kan bruke, enten da bruke testdata, eller bruke et system som du har til å teste ut selskapets applikasjon. Det er også sånn at du kan bruke forskjellige revisjonssoftware, for eksempel til å logge, du laster ned for eksempel varelagret, og så går det gjennom, og så blir det en opplisting for eksempel at alle varer, i ditt system, og alle varer som du ikke har solgt noe av tre siste måneder, for eksempel oppdage ukurans i varelagret. Det kan også brukes ved kundeforespørsler, for eksempel laste ned hele kundeforespørsdatabasen, og så kan du bruke den som, til å plukke ut til forespørsler. Det samme kan du gjøre på leverandører. Ta ut leverandører og så si hvilke leverandører du ønsker å sende forespørsel til. Ja, generelle rapportgeneratorer kan du også ha, altså egne sånne revisjonspakker. Og du bruker, har også da selvsagt, du har også revisjonssoftware, altså selve dokumentasjon av revisjonspapirene dine. Og der er det jo, har jo de ulike store revisjonsselskapene har egne software som de bruker. Og så har revisjons-DNR, altså revisorforeninga, utviklet et eget som heter Descartes, og som svært ganske mange bruker rundt omkring. BDO for eksempel, som er ganske stor i Norge, og som også har et stort internasjonalt apparat, de tror de bruker Descartes faktisk. Altså, mens KPMG og de, Ernst & Young og sånn, har egne revisjonssoftware som de bruker. Og poenget er jo at du i stedet for å ha perma med papir, så har du da alt i en PC. Jeg har faktisk fått en sånn undervisningspakke av det, til en billig penge, men
den ligger ikke inne på skjermen her da. Jeg har en sånn login på funksjon hjemme nede på kontoret. Det kan jo hende at jeg kan vise dere litt hvordan man går fram i det. Men poenget er at du har en revisjonssoft, altså en pakke der du, det ligger standardiserte revisjonshandlinger, så du bare plukker fra en meny. Så har du også standardisert. Ja. Men det er jo du selv som velger da, for å si det sånn. Ja, og den har jo, det var tredje eller fjerde generasjon av den Descartes, og den er jo blitt stadig bedre. Og så har vi også Akelius Data. Akelius har også et eget softwarepakke på revisjon, ja. Men ellers når det gjelder årsoppgjørspakka, så er det mange. Altså årsoppgjørsprogram, hvor du bare legger inn hovedboka, så får du ligningspapir og hele smala nesten i ett. Det er mange av. Du har Finale, Maestro, Stikos. Ja, nå ble Finale kjøpt opp av Visma, tror jeg. Ja, så... Jeg tror det var Visma. Ja. Men det er en del pakker, så det er også en del av revisjonssoftware, kan du si. Ja, så har du dette med risikovurdering av applikasjoner. Ja, det er forskjellige måter å gjøre det på, batchvis, online eller online real-time, altså om du kjører ting, samler opp ting og kjører det i en batch, eller om du oppdaterer hele tiden med det som du holder på med. Ja, så har du databasesystem hvor alt ligger i en database. Fordelen der er jo dette at du har kun en, altså for eksempel kalkyler da, så har du jo fordelen at du har den, for eksempel prisen per plastkule, eller altså kiloprisen for plast da, hvis du tenker at du produserer tannbørsta, den ligger kun en plass, i stedet for at det ligger mange plasser. Men ulempa er jo på en måte at det blir med dette med forplantningseffekten, hvis det da er feil, så skjer det så mange plasser. Uautorisert tilgang medfører tilgang til flere data, virkningene blir større, det nevnte jeg, dårlige avstemningsmuligheter, vanskelig å følge revisjonsspor, krever større teknisk kompetanse, vanskeligere arbeidsdeling da, det at du har sånne databasesystem. Standard, egenutviklet, så vi jo litt på, knyttet til Delta. Ja, så har vi ISA 315, den har vi nevnt, og vi har allerede nevnt da, den spesielle, den punkt 21, for å stå enhetens kontrollaktiviteter. Skal revisor opparbeide en forståelse av hvordan enheten har håndtert risiko som følge av bruk av IT? Og så står det liksom, jeg har også plukket med noen punkt her, A54, hvor det står litt om manuelle og automatiserte internkontroller. Og de gjøres jo da annerledes når de bruker IT eller i IT. Her står det kontroller i IT-system består av en kombinasjon av automatiserte, for eksempel kontroller som er innebygd i dataprogrammet, og manuelle kontroller. Du kommer jo ikke utenom manuelle uansett da. Og så står det også generelt at IT er en fordel for en enhets interne kontroll, ettersom den gjør det mulig for enheten å... og så står det en del. Og her står det blant annet forenkle analyse og forbedre risikoen for at kontroller omgås, og så videre. Og så har du dette med behandling av store mengder transaksjoner på en enhetlig, lik måte. Men så står det også, det innebærer en del risiko knyttet til data, internkontroll. Herunder så står det da dette med spesielt uautoriserte endringer og uautorisert tilgang til data, som er en risiko andre veien. Og så kan du gjerne, hvis dere er inne på den, så kan dere gjerne bare streke under slik at du ser det. Fordel der, og her er en del eksempel på risiko her. Slik at du ser hvilke punkt du skal... Ja, det stemmer nok det selv, for det har vært... Det er den 3.15 hvor det har vært en del endringer. Blant annet, en plass jeg har fått det med meg, ja, det er nok... Ja, det er helt sikkert, for at, hvis du husker de nærmere regnskapspåstandene, så er jo de endret fra 118 til 124, og da har du sikkert samme forplantninger her. Her, effekt av feil. Forplanta seg. Det skal nok være
Det A, den er nå den øverste der. Skal vi se. Vi starter på 60. Det skal være 60. A54. A54, der står det anvendelsen, ja. A54 er lik A61. Og så har du A62, da er dere på side 226 og 227. Så det anbefaler dere det at under A62 så tar dere bare å streke under fordel. Slik at du vet liksom hvor er fordelene og hvor er risikoen hen. Og så kan du streke under A63, så kan du streke under risikoen. Og så kan det fortsatt også, interessant, jeg vet ikke om vi har med A64 her, altså den tilsvarende her da. Nei, det har ikke. Men jeg ser jo at i A64 på deres side så står det manuelle elementer i en intern kontroll kan være mer hensiktsmessig der skjønn er påkrevd, for eksempel under følgende omstendigheter ved store eller uvanlige transaksjoner, eller ved transaksjoner som kun utføres én gang. Og da er vi jo inne på hva er menneskets fordel i forhold til datamaskinen? Det er bruk av skjønn. Sant? Det klarer ikke den å gjøre. Den er enten strøm, ikke strøm, men kan ikke bruke skjønn. Ikke strøm, strøm, ikke strøm, men bruk av skjønn. Ja. Og så har jeg også tatt med litt om denne her nå ISA 402, da, særlig hensyn ved revisjon av enheter som bruker en serviceorganisasjon. Skal vi blå på den da? 100. Ja, 62 var det. Det mest typiske eksempelet på en serviceorganisasjon, det er jo da et regnskapsbyrå, regnskapsførerselskap. Og der er det sånn at i prinsippet da, vi skiller mellom to ting. Og det ene er, altså i prinsippet så vil jo da den regnskapsorganisasjonen være en del av intern, altså av regnskapsmiljøet, av internkontrollen til selskapet. Og egentlig så skal du, altså på en måte, den er jo på en måte, altså selv om du da har selskapet her, og regnskapsselskapet her, regnskapsførerselskapet, så i og med at den bruker da, så blir det på en måte en del av internkontrollen som du skal vurdere. Og da står det her nå. Vi kaller det to uttalelser. En uttalelse som omfatter en beskrivelse utarbeidet av ledelsen i serviceorganisasjonen, altså regnskapsførerselskap AS, og om system, kontrollmålet tilhørende, som er blitt utformet og implementert per en dato, og en uttalelse avgitt av revisoren for selskapet, altså du kan si RF, regnskapsførerselskapet, RF AS, og så har de en revisor, og så er du revisor da. Her er du AS. Sant? Du er revisor for, ja, vi kaller dem ABC AS. Og i prinsippet da, for å på en måte oppfylle kravet til kontroll av internkontrollen, at de er skikkelig regnskaps, har et ordentlig regnskap og god formuesforvaltning, så er en mulighet da at du ber om en type A, type 1 heter det nå. Ikke? Type 1, for de endrer litt på det. Type 1-godkjenning av revisoren her. Som sier at regnskapsførerselskapet har ordentlig internkontroll. En sånn uttalelse står det at man da skal innhente, men det så står det en plass, skjønner du. At det her skal bare gjøres hvis det er spesiell risiko knyttet til det. For det står enda en plass at det er ok av og til, men det kan altså være ok i mange tilfeller å ikke gjøre det, for å si det sånn. Og det gjøres utrolig sjelden, og det var den muligheten de da bruker, at hvis det ikke er spesiell risiko, så trenger du ikke innhente. Vi skal prøve å finne i pausa nå den formuleringen hvor det står.
Det kan også være tilfeller der du, altså, for poenget jo det at, ok, når du får regnskapsmateriale, så ser du jo på en måte om det OK kvalitet på det her eller ikke. Og dermed så ber du ikke med en sånn ekstra uttalelse fra revisor i type i selskapet. Og så har du også, hvis du da velger å bygge på internkontrollen i selskapet, i regnskapsførerselskapet, hvis du vil bygge på deres internkontroll, da skal du be om en type 2-uttalelse fra den samme revisoren. Men grunnen til at dette er lite brukt i praksis, det er nok det at det står en sånn en formulering som vi kan finne, hvor det står at det er ikke alltid at det er nødvendig å gjøre det. Men hvis du skal bygge på internkontrollen her, så må du da ha en type 2-uttalelse fra revisor i det selskapet. Og den omfatter, i tillegg til at internkontrollen er god, også en uttalelse om effektiviteten. For her står det, under type 2, utformingen av kontroller hos en serviceorganisasjonsrevisor, og hvorvidt de fungerer måleffektivt. Og da står det også her nå, i tillegg til det som står der oppe, så står det også at du her nå skal se på deres effektivitet i en spesifisert periode, og så står det også at du skal, som revisor da, bekrefte om kontrollene har vært effektive. Så du ser at det her er mye mer omfattende dersom du skal bygge på internkontrollen i serviceselskapet. Og hvilke tilfeller kan det være aktuelt for? Hvilke tilfeller kan det være aktuelt å gjøre? Jo, det kan for eksempel være hvis det er et factoring-selskap, hvis du har satt bort faktureringen din, da er det ikke bare et regnskapsførerselskap, men det er et faktureringsselskap, Fakturering AS, som også er en serviceorganisasjon, og du har satt opp, da kan det være aktuelt å bygge på internkontrollen. Hvor gode rutiner har det selskapet? Som sikrer fullstendighet av salgsinntektene, for eksempel. Men det er lite brukt i praksis, og jeg spurte en revisor et stort selskap om den gang, og de hadde aldri avgitt en sånn, eller bedt om en sånn uttalelse. Men jeg skal ta og prøve å se i pausa, hvor det står at i mange tilfeller kan du la være å be om det. Men skjønner dere forskjellen? I ene tilfelle så er det hvis du ikke bygger på internkontrollen, men kun ønsker å få bekreftet at internkontrollen er god nok i forhold til ettersynsplikten din, knyttet til revisjon, til internkontroll. Og i andre tilfelle er hvis du vil på en måte bygge på internkontrollen i selskapet, det er nok mer det tilfellet der du for eksempel selskapet står for utfakturering eller andre ting. Ok, men da avslutter vi der, og så skal vi nå etter pausa ta dette med revisors attestasjon etter selskapslovgivningen. Hva heter det? Bekreftelse i henhold til selskapslovgivningen. Har dere tatt ut den? Det er en PowerPoint-versjon. Ja. Da stopper vi der.